tycker den ganska här. Jag syns han var så otroligt fin. God morgon. Det är det man kanske är lite dålig på mina vifta att stå på. Men jag bara måtte vise hur jag koser meg så fælt med den nye hotellputa mi. Jeg synes det er bedre kvalitet på den her fra Kid enn den jeg hadde fra IKEA. Så jeg tror jeg vil anbefale å kjøpe på Kid i stedet. Den er fyldigere på en måte. God morgen. Snart tid for å sette seg i bilen og kjøre. Det blir en utrolig koselig tur. Vi gleder oss masse. I dag når vi kommer fram i Tromsø, så skal vi spise middag sammen med en venninne fra videregående. Noe som blir kjempekoselig. Jeg har ikke sett opp på kjempelenge. Men vi har en liten kjøretur foran oss først, kan man trygt si. Men det skal gå bra. Så det vi bare slenger opp i det siste vi trenger i kofferten. Og så skal vi klare på oss, og så er det klart til å reise. Maria har bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Vup, vup! Og vi skal hilse fra Guri. Da starter eventyret, og vi er klare for en liten ferietur. En liten stopp for å fylle diesel. Noe som egentlig er veldig fint. Få se på den prisen. Jeg skulle jo nesten fylle bensin nå, men jeg kjører jo ikke min bil. Så. Og det har vi til tid til i dag. AAA credits are right. Hang up the phone and let your heart break on the inner lane. 24 twice. She's on the phone, but she's staying on. Well, shot Boulevard. Old dreams dying hard. He wants you to return his love. Jeg er klar til å gå tur med mamma. Jeg har på meg genseren som jeg fikk av mamma på Savanna på torsdagen. Var det da vi var på ski? Jeg tror det var på torsdagen. Og bare en tynn kosebukse fra Hennes & Mauritz. So I'm ready. Ready Freddy, som de sier. Mamma kommer om en 5 minutters tid. Jeg tigger den genseren her. Jeg synes han var så utrolig fin. Pluss at han er ikke så tjukk, fordi det er ganske sol og ganske varmt ute. I følge Y så var det 22 grader. Men da kan jeg heller bare rulle opp armene, fordi at, som jeg har nevnt mange ganger, jeg har blitt litt sånn frispinnende, så jeg har heller lyst til å ha på meg langarmet og genser enn å ta med en jakke i tillegg, så kan jeg heller bare gå med den. Jeg har tatt med meg saftflaska, sånn at jeg har noe å drikke. Og så er det vel egentlig ikke noe mer jeg skal ha med. Jeg må ta med solbriller, fordi det er ganske sol ute. Vi er ikke helt sikre på hvorfor det henger elggevir, er det dette? Ja. Oppover her, men det gjør det. Forhåpentligvis så dere det. Jeg har endelig blitt ferdig med tøymykneren som jeg snakket om i en vlogg her om dagen. Som jeg ikke likte lukta lenger. Nå er jeg tilbake til å bruke en av favorittene mine. Kjøper den på Europris. Den lukter godt, men den lukter ikke for mye. Og det liker jeg med tøymykner, for det blir så ille mye lukt når det lukter veldig av dem. Så jeg driver og skal sette på en vask nå. Og så vet jeg ikke helt hva dagen bringer. Jeg skal ta ut oppvaskmaskinen etter hvert, men noe mer spennende enn tror jeg sølmerket skjer. Jeg og mamma gikk en litt kortere tur enn vi hadde planlagt, for jeg fikk litt mageknip, så jeg hadde ikke så lyst til å gå så veldig langt, men vi gikk en halvtimes tid, så vi fikk jo gått litt igjen, og så kommer mamma hit for å spise middag i morgen, men i morgen så skal jeg også til fysioterapeuten. Men kanskje vi kan gå en liten tur i morgen kveld også, selv om jeg har vært hos fysioterapeuten. Da må jeg nesten bare se an bena først, hvor sliten og hvor lelause den blir. Jeg fikk nettopp melding av Guro om at de har kommet fram, så det, da kan jeg slappe av litt. Ikke det at jeg, tenker mye på det, men det er liksom noe med det at man kan slappe av litt mer når man vet at de har kommet trygt fram. Så nå håper jeg de koser seg, koser seg masse i Trondheim, og de to steder de skal stoppe på veien hjem, for den saks skyld. Jeg tenkte jeg skulle se på litt YouTube, men først så har Maria bursdag i morgen. Gratulerer så mye med dagen. Woop woop! Og vi skal hilse så mye fra Guri. En liten kjapp tour av hotellrommet. Det er kvelden, så det er veldig dårlig lys her.
Så jeg kan vise litt bedre i morgen når det er lyst. For vi har jo... Jeg har til og med meg puta mi. Men, som dere ser, vi måtte innom butikken og hente noe å drikke. Ikke hente noe, vi måtte kjøpe noe å drikke. Fordi på grunn av korona så har de ikke noe i minibaren her. Jeg ble sittende fast i YouTube-land, for å si det sånn. Jeg har sittet og sett på en hel haug av musikkvideoer til musikk som jeg og Gro elsket å høre på. Ja, det var vel sånn rundt 2000, tidlig 2000-tallet en eller annen gang, vel? Og det var egentlig litt morsomt, men nå har klokka blitt kvart over ti allerede. Så jeg skal begynne å redigere vloggen, fordi jeg skal være hos fysioterapeuten halv ti i morgen. Noe som vil si at jeg går herfra, ja, sånn mellom 9:10 over 9. Så jeg må opp ganske tidlig. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag, og så snakkes vi. Klokka er 10 snart, hvis ikke han er over 10. Og vi gikk en liten omvei når vi skulle tilbake på hotellet nå. Det var så utrolig koselig å spise lunsj. Spise lunsj? Spise middag sammen med Ida. Skal bare sjekke om jeg fant ned lys. Så vi har koset oss masse på en restaurant som heter et eller annet. Jeg husker plutselig ikke hva den heter. Allikevel. Men jeg spiste veldig god pasta bolognese i hvert fall. Så det var utrolig koselig. Nå er vi så utrolig slitne og trøtte etter lang kjøretur i dag og masse nye inntrykk og sånt, så nå skal vi faktisk gå og legge oss. Så jeg sier tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.